Fant en lapp. Hei alle sammen. Men jeg ser når vi fant noe nettopp. Disse lappene som vi delte ut i sommer. Når vi var på kjørpåturen, så ga vi mange av disse lappene her. Til folk vi snakket med for møtter rundt omkring. Vi hang de på forskjellige steder da. Så når vi fant disse lappene nå, så fikk vi en genial idé. Vi reiser nå ned i Bergen sentrum og bare sprer disse her overalt der vi føler for. Bybanen, busstopp, steder der du er på hverdagen din. Og sitter og kjeder deg sånn som jeg gjorde før i dag. Da hadde det vært jævlig gøy å finne noe sånt sette her. Det blir rett og slett som et easter egg rundt, som en skattejakt. Vi kommer til å legge ut en god bunke. Det er sikkert 100 stykker her, eller sant? Bergen sentrum, Vestlund, Skjold, alt sammen. Disse skal nå spres, prøv å finne dem. Det var nesten for fint til at vi skal begynne å grise. Du hadde bare finnet den undergrunnen her. Her er det for mange lapper å hente. For mange lapper å finne. Jeg tror ikke han samt som bomba. Hva er det du driver med? Reklame er teit å henge opp. Ja, du sier det, ja. Reklame er teit å henge opp. Ny malt. Ny alt. Nei, vi får kjøre videre. Ja, nå har vi ladet bilen litt. Vi måtte ha litt strøm, for nå har vi kjørt rundt sentrum og plassert lapper rundt omkring. Så nå har vi fabrikken vår her. Så legger vi lapper ned, og så tar vi med teipen. Så teiper vi på sånn at de blir dobbeltsidige. Så da kan vi ta lappene her, med dobbeltsidig teip, og så henger vi lapper på. Sånn cirka. Nå har vi hengt rundt omkring nede i sentrum. Først inn, det er kinoen. Sjekk rundt kinoen nede i sentrum, så vil dere sikkert finne noe der. Og andre hint. Det har noe med fisk å gjøre. Og det er ikke fisketår i Bergen. Nei, det er på Skjold barneskole. Senere har noe hån full i lapper. Vi har stekk full her. Så skal det spres lapper her. Så hvis du går på Skjold barneskole, så finner du noen lapp. Tror meg. Enda et hint. Muligens. Så det er sånn mye opp en tirsdagskveld. Klokken er sånn 12-ish. Sprer budskapet. Vi kan kjøpe. Kjekt, ass. Sånn. Hva? Hitt. Ja, da, ca. 100 lapper og 2 timer senere, så er vi tilbake her vi startet. Med en fæl svettelukt. Han har jo løpt lyset nå, så jeg har jo kjørt nesten hele tiden, og han har løpt vegg imellom. Hvis dere bor i Bergenområdet, så kanskje dere finner en lapp. Det er i hvert fall gøy hvis dere finner en. Det var, jeg vet ikke faen hva vi skal kalle dette her. Det var vel egentlig Easter egg-hunten. Vi er på påskeharoppdrag. Men det er ikke påske. Jeg vet ikke hva vi skal kalle det der. Vi har gjemt gubbleggene. Vi har spredt de siste lappene. Jeg tror vi har en lapp. En lapp igjen. Ja, det er den siste, eneste lappen vi har igjen. Se her, han er til med kvit her. Det betyr at det er liksom the last printed lapp. Ja. Nå ser jeg 100 stykker spredt i Bergen kommune. Og håper noen finner dem. Det hadde vært gøy. Ha de! Ha de da! Ha de! Gå ned!